Nå skal vi se hva som skjer med trykket når vi har et lukka system. Tidligere så har vi hatt, når vi har beregnet trykk i væske, så har vi hatt et, for eksempel et åpent kar, eller vi har dykket i vann, som da ikke, altså sjøen ikke lukka system, det er overflata er åpen. Men i et lukka system, for eksempel tar du vannrørene i huset ditt, så har du rør som går kanskje ned i kjelleren, og så er det ventiler i endene. Så lenge ventilene er lukka, så er det et lukka system. Og det vi da sier, det er at hvis vi øker trykket et sted, så vil trykket øke like mye overalt inn i væska. Og det er altså overalt i væska vil trykket øke like mye. Og jeg har her oppe på A, så er jeg høyere enn på B. Så jeg vil ha et høyere trykk på B hele tida. Men det jeg sier nå, det er at hvis jeg øker trykket på A, så vil trykket på B øke like mye. Og det er det som heter Pascals lov. I et lukka system, husk det skal være lukka, så øker trykket like mye overalt. Og det er det vi har for eksempel med, det er det prinsippet vi bruker, som brukes i bremsene til en bil, eller bremsene, hydrauliske bremser på en sykkel. Vi har altså et lukka system, røret med olje i, og når vi øker trykket på bremsehendene eller på bremsepedalen, så øker trykket overalt i væska, og det er det som får bremseklossene inn mot skivene, bremseskivene. Så vi skal illustrere det her med eksempelet på side 170. Der har vi et hydrauliksystem. Vi har et hydrauliksystem med en liten stempel og en stor stempel. Og på den store stempelen så er det en bil. Og så lurer vi på om vi kan, ved å påføre en kraft på den lille stempelen, kan vi da klare å bevege bilen som veie en del. Og da har vi fått vite at arealet på stempel A er 1,5 kvadratcentimeter, stempel B 300 kvadratcentimeter, og massen på bilen er 2000 kilo. Vi lurer på hva må krafta på A være for å bevege bilen? Og den krafta er egentlig, hvis jeg ikke påfører noen kraft, hvis jeg ikke påfører noen kraft F, så vil egentlig stempelet A gå oppover. Nå ser jeg at jeg tegner egentlig litt grann feil. Det var meningen at begge stemplene skulle være på samme høyde. Så, sånn. På samme høyde. Så hvis jeg ikke har noe kraft, noe motkraft F, så vil bilen presse stempelet oppover. Så jeg er interessert egentlig å vite motkrafta for å unngå at bilen presser oppover, og hvis jeg da bare påfører litt grann mer kraft, så vil det være nok til å flytte bilen, til å løfte bilen. Så med andre ord så ønsker jeg å vite den krafta som bilen lager på stempel A. Da må jeg først vite hva trykket er. Så la oss beregne hva som er trykket P på stempel B. Trykk, det var kraft delt på areal. Krafta, skriver her, krafta, det er tyngdekrafta, M ganger G.
Og vi har en masse på 2000 kilo. Kilo er S-enheten, og 9,81 er tyngdeakselerasjon. Det er også i S-enhet. Da finner jeg at kraften er 20 000 newton ved å runde av. Så har jeg arealet. Arealet er 300 kvadratcentimeter. Her har jeg ikke SI-enhet. Så da kan jeg bruke for eksempel Google igjen. Da skriver jeg 300 kvadratcentimeter inn kvadratmeter. Hva får jeg da? 0,03. Altså 300 kvadratcentimeter er 0,03 kvadratmeter. Og da får jeg et trykk på stempel A, B som er 20 000 delt på 0,03. Og det gir 606,53 10 i femte pascal. Det trykket er det samme som trykket i A, altså PA er lik PB. Og PA, det er FA delt på arealet av A, som jeg kan skrive AA. Det betyr at FA, det er PA gange arealet av A. Hva var arealet av A? Det var 1,5 kvadratcentimeter. Og 1,5 kvadratcentimeter, det er 1,5, det er 0,00015 kvadratmeter. Altså 0,00015 kvadratmeter. Da får jeg FA er lik PA, som er 6,53 10 i femte, og gange arealet av A, 0,00015, og det blir 98 newton. 98 newton, hvis jeg deler det på 9,81, så får jeg ca. 10 kilogram. Så med en vekt på 10 kilogram, så klarer jeg å holde bilen på stedet hvil. Hvis jeg øker vekta litt grann, altså øker kraften på A-en, så vil jeg flytte bilen oppover.